Hele havn, skund! Altså, jeg begynte å jobbe med min far når jeg var 13 år gammel. Han var håndverker og malte hus. Og noen av hans kollegaer var tidligere uteseilere. Så det, fra jeg var veldig, veldig ung, så hørte jeg historien om dem. Og jeg er en allerede klasse gutt, og jeg synes det var litt underlig at de folkene der ikke fikk plass i offentligheten, at de ble aldri omtatt. Og min mor, hun hadde to tremenninger som var på Hole skole den dagen den ble bombet. Anton Olai, han er nevnt i filmen, han ble drept, og Gerd, hun overlevde. Og jeg snakket med henne om det som skjedde den dagen. Så ble jeg fortalt, fordi jeg, lenge før jeg, at jeg tenkte at jeg skulle lage film, så tok jeg fotoapparatet mitt og gikk rundt i gaten og begynte å snakke med og ta bilder av det som vi den gang kalte for uteliggere. Og mange av de var jo tidligere uteseilere. Så da fikk jeg høre historiene deres, og merket den bitterheten som de hadde i forhold til hvordan de var blitt behandlet. Og jo mer jeg leste om det her og satt meg inn i det, jo mer fascinert og motivert, og så både forundret og litt rasende at de som offret mest ikke fikk oppmerksomheten som jeg synes de fortjente da. Og det gjelder både de familiene de som var hjemme og de som var ute på havet. Så det har vært noe som jeg har tenkt på i mange tiår egentlig. Så trodde jeg allerede at jeg skulle få sjanse til å lage filmen, men så fikk jeg det. Nei, det er jo samtaler med veldig, veldig mange mennesker opp gjennom årene, og ganske mye research, men det var en fortelling jeg ble fortalt i 1992, når jeg lagde min første kortfilm, som har inspirert store deler av manus. Det var fra barnebarnet til en uteseiler. Det kommer derfra, så kommer det fra en hel masse samtaler og research opp gjennom årene. Altså, alle de krigsrelaterte scenene tar utgangspunkt i noen som en eller flere uteseilere eller de hjemme har opplevd. Og så er jo det dramatisert, det som skjer mellom dem. Altså, det relasjonsdrama som finnes i filmen, som for meg er hjertet i filmen, det er jo en dramatisering som baserer seg på samtaler og research med de som var hjemme og de som var ute. Men alle krigsrelaterte hendelser som skjedde i filmen tar utgangspunkt i noe som faktisk har skjedd. Jeg må jo først si at meg og fotograf Sturla Brandt Grøven, som er et fantastisk nydelig og begavet menneske, vi har stort sett brukt dokumentarfilm når vi har sett film, men hvis jeg skal nevne noen filmer som jeg synes er virkelig helt fantastiske, så vil jeg si Son of Saul, som er en hjerteskjærende, fantastisk gripende historie. Så jeg tror jeg, og det holder. Likte du dette, så kan du sjekke ut andre ting vi gjør. Ukesmagasinet Strømmeguiden, som går på lokal-TV, Facebook og YouTube, og viser deg ukens mest spennende premierer og annet innhold på Netflix, Disney+, HBO og de andre norske strømmekanalene. Film- og TV-anmeldelser, topplister, livesendinger og annet snacks finner du på YouTube. På Spotify og iTunes finner du våre podcaster, blant annet retro-podcasten Videoverden, så sjekk om gamle filmer fremdeles holder mål. På Facebook kan du få kontakt med oss eller få med deg nyheter fra Skumt-universet.